la oss varme opp, sånn at vi unngår mental krampe når vi lærer nye ting. Dette er en oppgave som du forhåpentligvis, hvis du forstod hva vi gjorde i den forrige videoen, forstår hva går ut på. Jeg skal trappe opp litt mer i den forrige videoen. Da avslutter vi med et firesiffra tall ganger et ettsiffra tall. La oss øke til et femsiffra tall. Vi tar 64.329. Fikk du med deg det? 64.329. Og så skal vi gange dette med, ja, et bra tall kan være for eksempel 4. Ja, ganger 4. Nå skal jeg vise deg at vi benytter nøyaktig samme fremgangsmåte som i den forrige videoen. Vi må bare gjøre det litt mer nå enn på den forrige. Vi begynner med å si, hva er 4 ganger 9? 4 ganger 9 er lik 36. 36. Riktig, 18 ganger 2. Ja, 35. Vi fører opp 6 her nede, og setter 3 i mente her oppe. Fører opp 3 der, og så har du 4 ganger 2. 4 ganger 2. Og så må man legge til disse 3. La meg skrive det ned. Pluss 3 er lik, du ganger altså sammen først. Du kan se det på det som regner rekkefølgen, men det beste er å bare vite at man må gange det ut først. Så 4 ganger 2 er lik 8, pluss 3 er lik 11. Før opp 1 her nede, og 1 i mente der oppe. Så har du 4 ganger 3. 4 ganger 3 altså. Du har den eneren der oppe, så du må legge til den, og så får du, det blir 12 pluss 1, som er 13. Så det er altså da 13. Så har du 4 ganger 4. 4 ganger 4. Du har den lille her som henger der fra den forrige utregningen. Så den må du legge til her. Så det er lik 16 pluss 1. Det er 17. Før opp 7 her nede og 1 der oppe. Da er vi nesten ferdige. Og så har vi 4 ganger 6. 4 ganger 6. Pluss 1. Hva blir det? 4 ganger 6 er 24, pluss 1 er 25. Sett 5 her nede. Det er ikke noe sted å sette denne toren her. Det er ikke flere utregninger. Så vi setter bare toren her nede. Så 64.329 ganger 4. Det er lik 257.316. I fall det undres, disse kommaene, de betyr ingenting. De bare hjelper meg å lese tallet. Jeg bruker den etter hvert tredje siffer, så jeg vet for eksempel at alt herfra er på tusenplassen. Dette er 7000. Hvis jeg hadde hatt et komma til, hadde jeg visst at det var millionplassen. Det bare hjelper meg å lese oppgaven etter. Hvis du skjønte dette, er du nå klar for å trappe opp enda et hakk til en mer komplisert situasjon. Men det første vi gjør er egentlig ikke mer komplisert. Vi skal bare ta det ett steg videre. Dette får vi til. Alt vi har lært så langt er et flersiffra tall ganger et ensiffra tall. Nå skal vi bare ta et flersiffra tall ganger et tosiffra tall. La oss si at vi vil gange 36 med for eksempel. I stedet for å sette opp et ensiffra tall, skal vi føre opp et tosiffra tall, så ganger 23. Du starter på samme måten, som om det bare hadde vært en treer her nede. Du kan se bort ifra dette totallet inntil videre. 3 ganger 6 er lik 18.
Du fører opp åtteren her og tieren der, eller eneren der. Fordi det er 10 pluss 8. 3 ganger 3 er 9. Pluss 1, så 3 ganger 3 pluss 1 er lik. Det er 9 pluss 1 er lik 10. Du fører opp 10 her. Da er det ikke mer igjen. Du fører opp 0 der, og siden det ikke er noe å sette eneren over, fører du tieren her. Du har nå løst oppgaven 36. La meg bruke en annen farve. 36 ganger 3 er lik 108. Det er det vi har løst hittil. Men vi har disse 20 her. Vi har disse 20. Vi må finne ut hva 20 ganger 360 er. Beklager, hva 20 ganger 36 er. Det du gjør for å gange, denne toren er egentlig 20. Og for å få det riktig, fører vi opp en 0 her. Vi fører opp en 0 her nede da, og så ser vi. Jeg skal straks forklare hvorfor. La oss gjøre det på samme måten som med treeren. Nå gjør vi det med toeren, men vi starter utfyllingen her og flytter oss til venstre. Så 2 ganger 6, det er enkelt. Det blir 12. Så 2 ganger 6 er 12. Vi fører opp 1, og nå må vi passe godt på. Fordi vi hadde denne fra den forrige utregningen. Og den gjelder ikke lenger. Så nå kan vi pusse den bort. Vekk med den. Ta det bort hvis du har et viskelær der, eller så kan du bare huske på at den du skriver nå er en annen. Så hva gjør vi? Vi skrev 2 ganger 6 er lik 12. Før opp toeren her, og eneren her. Og så tok jeg bort den gamle, fordi den hadde bare rotet det til for meg. Nå har jeg 2 ganger 3. 2 ganger 3 er lik 6. Men så har jeg denne pluss 1 her oppe som jeg må legge til. Da får jeg 7. Så det blir 7. 2 ganger 3 pluss 1, det er 7. Så disse 720 som vi akkurat løste, det er... Ja, la meg skrive det her nede. Hva er det for noe? Det er 36 ganger 20. 36 ganger 20 er lik 720. Forhåpentligvis forklarer det hvorfor vi førte opp 0 her. Hvis ikke vi hadde ført opp 0 her, ville vi bare hatt 2. Vi ville bare hatt 72 her, og ikke 720. Og 72 er 36 ganger 2. Toren er på 10-plassen. Dette er 20, så vi må gange 36 med 20. Derfor får vi 720 der. Så 36 ganger 23. La meg skrive det slik. Jeg lager meg litt plass her oppe, tenker jeg. Vi kan skrive 30. Vel, la meg bare fullføre utregningen. Før jeg kan forklare hvorfor det fungerte. Nå, for å avslutte utregningen, legger vi sammen 108 og 720. 8 pluss 0 er lik 8. 0 pluss 2 er lik 2. 1 pluss 7 er lik 8. Ergo 36 ganger 23 er lik 828. Så nå spør du kanskje, hvorfor fungerte dette? Hvordan kunne vi finne ut først at 36 ganger 3 er lik 108? Og at 36 ganger 20 er lik 720? Og så bare legge det sammen. Fordi vi kunne ha skrevet om oppgaven slik. Vi kunne skrevet om oppgaven som 36. Oppgaven var opprinnelig slik. Vi kunne skrive det som 36 ganger 20 pluss 3. Jeg vet ikke om du har lært om dette her enda, men dette her er parentesmultiplikasjon. Dette er det samme som 36 ganger 20.
pluss 36 ganger 3. Ikke bry deg om dette her hvis jeg forvirrer deg da. Hvis du ikke er forvirret, så er det bra. Det tyder på at du har lært noe nå. 36 ganger 20 så vi at var 720. Og at 36 ganger 3 var 108. Hva fikk vi da, da vi la sammen? 828? Var det det vi fikk? Man kan utvide det mer også, slik vi gjorde i den forrige videoen. Man kan skrive det som 36 ganger 20 pluss 3. La meg gjøre det på denne måten. For jeg tror kanskje at jeg kan hjelpe deg litt. Hvis det forvirrer deg, ikke tenk på det. Hvis ikke, så er det bra. Så kan vi regne ut 3 ganger 6. 18 er 10 pluss 8. Det er 8. Da fører vi opp 10 her oppe. Se bort ifra alt det her oppe. 3 ganger 30. 3 ganger 30 er 90. 90 pluss 10 er 100. Så 10 er 0 tiere pluss 1 100. Jeg vet ikke om dette forvirrer deg eller ikke. Hvis det gjør det, ikke tenk på det. Hvis det ikke gjør det, vel, jeg vil ikke gjøre det mer komplisert enn det. Og nå kan vi gange med 20. Vi kan se bort ifra dette vi hadde i sted. 20 ganger 6 er 120. Så det er 20 pluss 100. Jeg fører opp 100 her. 20 ganger 30, du vet kanskje ikke det, men det er 2 ganger 3. Og så har du 2 nullere. Jeg tror kanskje jeg forhaster meg litt her. Det kommer an på hva du kan og ikke kan fra før. Men 20 ganger 30, det blir 600. Og så legger du til ytterligere 100, da får du 700. Til slutt legger du sammen alt, da får du 800. 100 pluss 700. Pluss 20 pluss 8, som blir 828. Poenget er å vise hvorfor det vi gjorde ble riktig. Hvorfor la vi til 0 her i starten? Ikke bry deg om det akkurat nå hvis det forvirrer deg. La meg heller se om du kan lære noe. La oss ta et par eksempler til. Jeg tror kanskje at eksempler som dette faktisk er, forhåpentligvis vil forklare situasjonen. La oss ta 77. Vi tar en morsom en. 77 ganger 77. 7 ganger 7 er 49. Sett 4 i mente her oppe. 7 ganger 7, vel det er 49. Pluss 4 er 53. Vi har ingen plass å gjøre av denne femmeren her, så vi fører den opp her oppe. 7 ganger 7 er 49, pluss 4 er 53. Legg til en 0 her. Nå skal vi ta det for oss, dette 7-tallet her da. Så sett en 0 her. Vi fjerner det her, for det bare roter det hele til. 7 ganger 7, det er 49. Fører opp en 9-er her, og en 4 venter der. 7 ganger 7 er 49. Pluss 4, som er 53. Legg merke til at da vi regnet ut 7 ganger 77, fikk vi 539. Da vi regnet ut 70 ganger 77, fikk vi 5390. Og det gir jo mening. Det er bare en 0 som er forskjellen. Men med en faktor på 10. Og nå kan vi legge dem sammen. 9 pluss 0 er like 0. 3 pluss 9 er like 12. 1 i mente. 1 pluss 5 er like 6. 6 pluss 3 er like 9. Så har vi disse 5 her da. Så det blir 5929.